Hvis vi blar videre I Bibelen, kommer vi til en annen fortelling jeg også gjerne vil fortelle dere. Det historien om de tre vennene, Sadrak, Mesak og Abednego. Disse tre bodde I Babylon. De var også israelitter, men hadde kommet til Babylon som krigsfanger. Selv om de var langt hjemmefra, hadde vennene ikke glemt det de hadde lært hjemme om Gud og hans lover. De trodde på Gud av hele hjertet sitt, og lot seg ikke påvirke av avgudsdyrkelsen som var vanlig I Babylon. Men en dag hadde kongen som het Nebukadnesar fått laget en gedigen gullstatue som en avgud. Nå ville han at alle I landet skulle bøye seg ned og tilbe denne hver gang noen blåste I et instrument. Om de ikke gjorde det, ville kongen kaste dem I en ildovn. Folket var livredde for å gjøre imot kongen, så de gjorde akkurat som han sa. Hørte de lyden av et instrument, var det rett ned på knærne og tilbe. Men Sadrak, Mesak og Abednego kunne ikke gjøre det. De trodde på Gud som den eneste Gud. Å tilby noe annet, det ville være et svik mot Gud, så de nektet. Ganske snart var det noen som gikk til kongen og sladret. Kongen ble rasende og ba soldatene bringe de tre vennene til han umiddelbart. Kongen skrek til dem og sa at neste gang de hørte lyden av en fløyte eller et horn, skulle de straks bøye seg for statuen. Ellers kom han til å kaste dem I ildovnen. Da svarte Sadrak, Mesak og Abednego. Vi behøver ikke å svare deg på dette. Om den Gud som vi dyrker kan redde oss ut fra ovnen med flammende ild og fra din hånd, konge, så vil han redde oss. Og om han ikke gjør det, så skal du vite, konge, at vi likevel ikke vil dyrke din Gud og ikke tilbe gullstatuen du har reist. Nå ble kongen så rasende at han nesten ikke klarte å kontrollere seg. Han ropte til dem at nå ville han få soldatene sine til å gjøre ildovnen 7 ganger varmere, så de kunne lide en grusom død. Så fikk han soldatene sine til å binde mennene og dra dem mot ildovnen. Soldatene kastet Sadrak, Mesak og Abednego inn I flammene. Det var så varmt at soldatene selv segnet om utenfor ovnen. Kongen satt på tronen og godtet seg. Der fikk de som fortjent, tenkte han. Men med et forsvant det sleske smilet hans, og han ble hvit I ansiktet av forskrekkelse. I ovnen hadde Sadrak, Mesak og Abednego reist seg opp. De var ikke lenger bundet, og midt imellom dem sto det en fjerde person. En person som ikke kongen hadde sett før, og som ingen hadde kastet I ildovnen. Han så ut som en gudesønn. Nå gikk de fritt rundt inne I ovnen, og ilden skadet ingen av dem. Kongen løp frem mot ovnen. Han ropte til dem. Sadrak, Mesak og Abednego, dere tjenere for Gud den høyeste, kom ut hit! Mennene gikk da ut av ovnen og sto foran kongen. Kongen skjønte nå at disse tjente en Gud som var ekte, som var levende og hadde all makt. Kongen Nebukadnesar ville ikke gjøre dem noe vondt mer, men tvert imot sørge for at de kunne bo trygt I landet, og at ingen skulle spotte den Gud de tjente. Sadrak, Mesak og Abednego trodde på Gud, og han lønnet dem. Og derfor kan vi lese om dem den dag I dag. Jeg vil også tro, for alt mulig for den som tror. Da kan Gud bruke oss også, selv om vi små. Ja!